vurdering er mye lettere å skje ut for noe som er kjent for dommerne. Og dette er jo da vesentlig også i forhold til det som Sorknes sa her før, nå i forrige innlegg. Det trengs en voksenopplæring innenfor hele sektoren, hele straffesakskjeden, fra politiet og oppover til domstolen. Det trengs en voksenopplæring. Det trengs noe som Siri Kemini sa, vi må få domstolene på banen. Ja, men det kommer de ikke uten en type av opplæring og forståelse hva det er. Det finnes ikke en paragraf i dag som sier at man i grunn skal overføre til stormøtet. Og det er jo kanskje noe det vanskelige med dette her med den alternative konfliktløsningen. At vi snakker om så veldig mye. Jeg synes at begrepet restorative justice er et uhyre komplisert begrep, for når jeg kommer ut og så snakker med folk på politistasjonen, så sier de at vi driver på med restorative justice. Ja, hva gjorde du da? Jo, jeg kalte inn foreldrene, og så satt vi og snakket sammen. Og så kommer du andre steder, så får du at meglingsmodellen, som Siri har forklart om, og så er det den andre, som er helt i detalj beskrevet i NOU-en om stormøter, og som også praktiseres i dag. I dag, nå får vi høre at det foregår over 200 stormøter rundt i landet. Det er jo helt glimrende. Men hvem er det de stormøtene kommer til? Jo, det er dessverre litt grann som Sorknes også er inne på, det er ofte de lettere sakene som foreløpig har kommet til. Jeg tror ikke at vi har kommet til det punktet ennå, at vi har fått at det gjør slik som NOU-en ville, at det skulle være et alternativ til en ubetinget reaksjon. Jeg tror det er veldig få av disse her som har fått noen ubetinget reaksjon som ville alternativt kommet i en av disse barnefengslene. Jeg glemte vel kanskje å si det at de var litt fortvilet, fikk jeg høre her i Justisdepartementet, men de har ikke noen å plassere i det nyåpnete fengselet i Bergen. Og jeg håper at det fortsetter etter slik. Jeg håper faktisk at vi tenker på en litt annen måte, at man faktisk ser at jurister, de tenker litt grann annerledes enn oss som ikke er jurister. De må ha en paragraf til å forholde seg til. I barnevernet så har man hatt en paragraf, paragraf 424, som sier at før man anvender tvang, så skal forebyggende tiltak være forsøkt. Man skal være forsøkt med andre typer tiltak før man anvender tvang. Kunne denne samme logikken kjøres over da også til strafferetten? Kunne man over her og der er igjen til Taraldsrud, siden hun skal snakke senere om hvordan det skal implementeres lovgivningen. Jeg stiller spørsmål da. Kunne ikke man da få en paragraf inn som sier at stormøtet skal alltid være prøvd før man sier en ubetinget reaksjon? Og det at man vet at det er helt fra i begynnelsen av straffesakskjeden at man må prøve stormøtet på veien. Man må prøve en annen type alternativ konfliktløsning før man går inn og setter et barn som kan risikere å bli sittende i fengsel, som vi vet ikke virker. Og der er jeg også for så vidt noe enig med NOU-ens på et punkt at det er ikke sikkert vi greier å få dette tilfallet. Det er ikke alle som vil, og det er ikke alle som kan, og det er ikke alltid det går for. Men da må man igjen bruke de andre tingene som var inne på. At stormøtene, at ulike modeller for alternativ konfliktløsning, de kan brukes alle steder i straffesakskjeden. Så da synes jeg foreslår en paragraf til, ja. At hvis man skal dømme et barn til en ubetinget reaksjon, fengselsreaksjon, så skal det være under forutsetning at det skjer en overføring etter paragraf 12 etter eller 16. Det skal være en overføring da til soning i behandlingsinstitusjon etter paragraf 12, eller til soning i frihet utenfor etter paragraf 16. Og der kan man jo koble på alle andre modeller også. Man kan koble på andre modeller som ligger innenfor det som er store, ubehagelige begrepet restorative justice. Family group conferences, familieråd, som er implementert i 200 kommuner i landet. Hvorfor kan ikke det koble sammen med det? Hvorfor kan ikke man koble sammen ulike typer av meklinger og møter og så videre, sånt, når faktisk denne personen skal sone utenfor fengsel, i lokalsamfunnet. Det er helt mulig å lave opp ad hoc-løsninger rundt det enkelte barn. Og hva er det jeg er tilbake igjen til da? Jo, jeg er tilbake igjen faktisk at man tar barnekonvensjonen på alvor. Man skal ta barnekonvensjonen tilbake på at alle tiltak må utformes ut fra det enkeltes barns rettigheter og behov.
Det skal ikke utformes ut fra hva som er det enkleste for systemet, ut fra hva som er det enkleste for strafferettsapparatet, men ut fra faktisk hva som er det enkleste barns rettigheter og forpliktelser for en tilbakeføring og reintegrering i samfunnet. Takk.